Vi nå I grensen mellom Bussneslia og Bussnes. Det heter altså Storjorda. Litt lenger ut, Storjorda. Og så på veien så Det heter Ottovaporten. Ja, for det heter Ottovan som var anleggsplass til I gamle dager. Når de bygger veien. Ja. Og her ligger det en liten hytte. Ja, det står på Haugård for eksempel. Ja. Så nå har vi passert grensen mellom Bussneslia og Haugård. Så her någonstans går grensen mellom Haugård og Portugal. Ja. Og hvor høyt går den opp? Går den helt til Snøfjellet? Ja. Da går den helt opp på Steinmurfjellet? Ja, den går på Seten. På Seten, ja. Men hva slags rettigheter hadde de som, når de fordelte dette her? Var det felles? Det er jo felles grunn. Ja. Så den delingen som foregikk, det var jo det jeg kaller for skogens deling. Det er delt skogen. Ja. Ja, beiterett og grunn var felles. Og her var festet for Sildgarden sett. Ja. Jeg setter Sildgarden utover her. Og det heter Storjorda sett, Sildgarden. Ja. Og det er så bratt der borte at den borteste ilen på garden, den måtte gjøres fast I land.
står du på landet til det. Det burde du være. Og det var Leif som holdt i skogen opp her. Så her någonstans er et gammelt tømmerrap, Storlirap. Og eiendommen til 41 han går til rapet. Og så kommer du videre fra rapet, du kommer på vårt land. Ja. Så jeg skoget dem oppi, og så drog dem ned. Ja. Og rodde hjem. Ja. Men det er så attvokst, jeg klarer ikke å se hva rapet var. Og i nærheten av det Kvitberget, da kommer vi på landet til Negar. Jaha. Ja, vi hadde en tre mellom her. Ja. Men det må nå være veldig smal. Ja, han smal, 50 meter. Jaha. Så noen meter fra det Kvitberget. Men den går likevel oppover til... Til Nøkkenfjell. Yes. Ja, det er omtrentlig grensen mellom oss og Negar. Jaha, så da har vi byttet noen meter. Ja. Og da er vi over på vår side. Ja. Bossvika. Ja. Litt innom bekken er grensen. Ja. Men i Bossvika, det slo de jo i gamle dager. Ja. Og det var det lave. Ja. Synes det er resten av la i Bossvika? Ja, ja. Vi kan se det. Ikke herifra. Nei, men hvis du går ved. Ja. Der står en lite grønt nøst inni der. Ja, det er våres. Ja. Det kjøpte for litt material. Hvem som setter opp det? Faren hans Stig Salamonsen. Ja vel. Så var han som fikk noe material, fikk han for nøst. Men hvorfor skulle de ha et nøst på bussen? Jeg vet nøst han kjøpte, tror jeg, og så tenkte jeg bygge hytte her, så det ikke ble noe av. Tenkte at nøst kunne være kjekt å ha. Alltid kjekt å ha et nøst. Ja. Og dette er et prosjekt i Sisselund. Ja. Som vi har vesentlig grad bygd uten grunneiers og kommunal tillatelse. Ja. Ja.
Oppe i den klypa som går oppover der, det brukte å være noen molter. Der er litt nålskjære, og der er ordinære nålskjære. Og her setter jeg tilgarn og fiskgarn. Her er det ikke så djupt. Nei. Her har jeg sett laksgarn og fikk min første laks på garn. Og her nå går grensen mellom oss og nedgarn. Så det var ikke nødvendigvis sånn at det måtte være alle bruksnumrene i rekkefølge bortover når de delte opp til teia. Nå har jo vi hatt 2 teia og negeren har 2 teia. Ja, det er fordi at oppgården og negeren var i ett før. Og de gårdene var delt, så ble det skolen også delt. Akkurat. Ja. Her er ordinær nålskjære. Og nå er vi på landet til negeren. Ja. Og her var bolter, jernbolter i berget, det var vettig. Og nå kommer vi på Karlhagavika. Det er veldig godt ørretsett oppi her som vi drar. Ja. I Karlhagen, det er en gammel husmannsplass. Men var det husmannsplass etter delinga da? Altså var det husmannsplass under negeren det da? Ja. Og der slo de og nå er det jo stort sett utbygd med hytter. Det er veldig fin plass det her. Ja. Ja, vi fortsetter i Karlhagen. Ja, det heter ikke ytre. Nei. Det er Karlhagen. Ja.
ikke sikker på om du kaller det Kvitberg eller Kvitstein. Men det er også et godt ørretsett. Her bortpå, utom Køpskjær, så går det sånn djupål borti her. Sånn. Ja. Det er bestandig fisk i det djupål. Ja. Men det er sånn grunnsett du setter popgarn? Ja. Ja. Du kan sette flytegarn også, hvis det ellers går an. Men da må du et stykke bortpå. Altså ikke med flytegarnene, men for de bunngarnene. Ja. Og så nå kommer vi til grensa til... Ja, snart. Snart. Her er vi på Sildnes. Ja. Og her tok de en annen snørpe og tok sildgarnene og nøtene på landet. Og derfor har Oppegården og Negården felles strandrett. Ja. Ja. Og delte de nøtt og natt og sånt. Så var de avhengig av kom til landet til slutt. Gjerdet står, det er grensen mellom Oppegården og Negården. Ja, sant. Se. Den stolpen står til i grensen. Ja. Her har det blitt en del forandringer de siste årene. Ja. Den gamle saga der er borte. Og en ny saga. Står det et naust der? Det er gammel naust, ja. Det står på gården vår. Ja. Så i skjøtet står det at alle husene på gården er inkludert i salget. Ja. Da pappa kjøpte gården i 1940 Ja, hvem har kjøpt den da? av medarvinger. Så alle medarvingene skrev under på det. Og grensen mellom Oppegården og Negården, den går der i fjerde. Det står en 2 måser, altså en påle. Ja. Og så forbi berget der oppe. Ja. Ja. Det der åkeren, det er Snauståker. Og her er Seljåkeren. Våres og Seljåkeren i Negården. Ja. Og så oppå der den gamle saga stod, dette stranda. Ja. Og her heter det... Her har vi Lillsvika. Og det der steinen der, det kalles Lillsvikhumpen. Ja. Den her skjæret her heter det noe? Nei. Nei. Så vidt jeg vet. Men det kan hende at jeg kaller det for Lillsvikskjæret, jeg er ikke sikker. Nei. Vi kommer straks til grensen mellom Røvika og Negården.
Det her Rørvikodden. Og så Rørvik oppover, Rørvik Nauster. Men han har steget ned på en ende, det ser du. Og grensen med Rørvik og Neset, det går... Det står i røde stikker, det går der omkring. Og denne orden, han jo selv til han Lian, og ellers fått med løg på hytter. Og så her er Neshold. Her har vi Neset. Det Naustamp. Der står et veldig stort, det heter Storbåtnaustet på Neset. Det står et lite naust at det der treplatten som ligger der. Ja. Det var rødnaustet på Neset. Og i det der skarra oppi det surleker, hva er det, det molje. Ja. Den har de opp på akkurat passelig flå sky. På min garn og fisk. Ja. Vi kommer til Johanskjær. Jeg vet det er sånn sportsfolk bruker å stupe ifra. Ja. Det er bare i nyere tid. Det finnes dokumentasjon på det. Ja. Det er på Ranablad. Her er veldig fint stupebrett. Ja. Men her går jo grensa over til Portugal noenstans. Der borte, det går jo helt oppi det. Ja. Og så er det en ventet der de tenker slien over til Haugård. Ja. Så det her er yttersky. Litt havet der oppi. Og nå er vi over på Haugård, så det er et land. Det her hytta her hvor vi står i Loddbakken. Og det er ved Haugård. Ja. Hvorfor heter det Loddbakken? Nei, si det. Men bekken som kommer ut, det er Loddbakkbekken. Det grenser mellom Rørvik og Haugård. Ja, så ut videre nå så er det Rørvikland. Nå er Rørvik her. Og det går helt oppover til den scenen. Nei. Nei. Det er Karvik er det litt like oppe. Ja. Der har de kalvene i Rørvika. Nei, men han bruker sauen. Det er ikke mye som har kalvene. Det er veldig vanskelig, men vi får jo det i gamle dager. Ta med bergene. Ja, vi prøver nå, vi kommer oss dit. Ja, vi må opp i skogen her. Ja, da må du dra høyt, for vi gikk nå helt over der. Ja, det er helt der oppe, jeg mener at det er grottene.
Ja vel. Ifølge det jeg forstod ut av det han Arnold, så det rett oppi den. Ja, det jo bare å fære og begynne å se. Ja. Ser du det føles sånn? Ja. Og det her altså de der grotten skal være så det polske krigsfanger under krigen. Nei, det var i Karkovika. Det var i Karkovika. Ja. Hva de her grottene da? Nei, det her tror jeg sivilanført. Det var hjembrenning og andre artige ting. Det er føles sånn. Jeg er fortsatt Ørvika. Ja. Vi kjører ikke ønskelandet til skogstrøst, ja. Og her er også flere som sigarsett til Odda. Det bruker å komme en liten bekk ned. Jeg tror Hans kom ned med ved og temmer det. Ja. Men grensen går etter høyeste berglast oppover. Høyeste? Altså, så nå er vi passert det? Ja. Vi er i det området. Ja. Så den går opp gjennom her nå? Ja. Og nå kommer vi til... Karkovika. Og det er Nese? Det er Nese, ja. Det er Nese, ja. Og hvorfor heter det Karkovika? Nei, jeg er kalkberger. Vi har jo vært på leiting etter kalkbrenneplasser, men vi har ikke funnet noe. Nei. Det står i bygdeboka for øvrig. Ja. Og her er Sjørosen. Og etter som de sier, så skal jeg grotta være med inngang. Bare et lite stykke at den er gran for Sjørosen. Og noen grotter er stått der borte i dag. Og så går det grensen mellom Våres og Portugal, går opp for den rasta oppover her. Ja. Og
Og så kommer vi til slett. Der borte går Slettbakken, og der er oppe går Slettbakken. Ja. Og det var til Slien i gamle dager. Ja. Oppe her litt, og oppi, øverst oppi Synsland, det var Lukaslandet. Og det var Lae. Ja. Ja. Men det der skogen her, det var her omtrent du hentet tømmer til stua. Ja. Kom ned der, Ja. og noe i Båtsvika. Ja. Og det Vi høgde opp i Lukaslandet, lenger opp enn vi var. Så rapet det på skaren, helgran. Fant dem igjen her og der. Det ble vår. Ja. Og da var du omtrent, hvor gammel var du da? Det var noen og 20 år. Ja. Og så hentet du igjen grana, og så rådde du hjem. Og så skar dere. Ja. Både til fjøsen og stua. Ja. Skal vi se. Likens her skal være et drap. Det skal være grenser mellom Oppegården og Nedgarden. Men jeg klarer ikke å se det. Nei. Men nå er vi på Nedgardsland. Ja. Så Åga, er det Åga som er grensa nå mot Delli omtrent? Ja. Det var det den tiden. Den tida. Ja. Så kommer vi til Åga. Ja. Ågsletta. Ja. Og her slutt Bussnes egentlig. Ja, egentlig, men det er jo litt lenger ut nå. I og med at den bytter skog. Åja. Ja. Men det der som vi snakket om, som stod i den der... Ja, det ser det ut om Åga. Det er også det ute målet det. Ja. Men hva det er sett? Det var jo våres og Nedgarden, hver sin teg. Ja. Men i og med at når pappa kjøpte gård, så holder jeg unna den teien til Olateien. Ola Liteien. Ja, den er han Paul har nå. Akkurat. Men går det an å komme seg dit på folkelig vis? Ja, det er noe dårlig land, det er bratt å gjøre. Ja, ja. Her kommer Åga ut. Ja. Og her var sag i gamle dager. Ja, det ser du pinnene står igjen. Det kan være rester av det. Vi ser. Ja, det er jo klart det. Men det må ikke være vanskelig å dreie det der med så lite vann. Ja. Det har kun regnet i perioder. Høst Høst og vår. og regn og ganske. Vi var kjørende her oppi med merra, den svarte merra. Vi høg temmer. Så vi kjører ned til skyene. Og han har truen på merra. I truen som ligger på nøstløft. På skaren. Ja, på den. Og hun gikk nedover. Jeg tror det er noe skjær her. Ja, det tror jeg faktisk blir. Nå er jeg ferdig utover. Men nå er det vel ikke mer igjen av Bussnes? Nei, nå er vi ikke det. Det er Olateien. Jeg vet det er Olateien, det vet jeg ikke. Ja. Nei. Nedgarden og Paul har hver sin teg her. Ja. Ja. Gi full gass. Full gass til bakkers.